jeg synes det veldig oppmuntrende. Veldig oppmuntrende. Å se så mange komme sammen på en ukedag. For i kampen mot antisemitisme og for Israel. For av og til har jeg vært litt pessimist. Synes det har vært veldig vanskelig å mobilisere. Og kanskje ikke så mye direkte hat og motstand som rett og slett likegyldighet. Men jeg har vært veldig mye rundt på skoler. Og det har vært en god erfaring. Det ikke noe galt med skoleungdommene vår. Men de må ha informasjon. Fordi historieundervisningen i skolene skandaløst dårlig. Det finnes i dag en del veldig gode bøker om antisemitismen og jødens historie. Tykke og store, men de jo da for svære for at de kan brukes som klassesett. Jeg har da skrevet denne boken med faktisk tegninger som Ludvig Eikås laget i sin tid da han leste min jiddisch og mamma. De tegningene har jeg for første gang brukt nå. Og tenkte jeg kunne bruke dem som skolesett. Men det veldig vanskelig å komme igjennom. Men altså, å komme ut på skolen og snakke til de unge ikke noe problem. Jeg husker i sin tid i NRK, det var noen lærere som var litt redde, og det finnes kanskje en del stemninger. Men på en skole i Bærum, en av mine barnebarn, sønn til Per Anders, han som nå i Moskva, han ba meg komme. Og så møtte han meg utenfor skolen. Da var han blitt redd. Og da lurte han på hva hadde han narret bestefar med på. Jo da, det var to klasser der, og stappfullt. Eller han en gang merkte noen som satt bakerst og nappet jentene i fletta, og de fikk jeg på første benk. Og så var det faktisk en del muslimer der som hadde fått lov til foreldrene sine å komme. Og vi fikk en veldig fin dialog. Det var ikke noe gærlig med dem, i det hele tatt. Men de manglet jo informasjon. Der har dere en veldig, veldig stor oppgave. Det veldig artig også å se så mange mennesker, for jeg har levet i halvveis isolat i Spania i en stund nå, og avsluttet, skrevet på en bok. Så jeg har liksom vært litt isolert og litt, ifølge min kone, ganske disiplinert. Men nå jeg da ute i ilden igjen. Altså allerede på midten av 50-tallet, så gammel jo gubben blitt. Jeg jo bare 82 snart. Jeg jo ingen alder nå i våre dager, sies det. Altså allerede på midten av 50-tallet begynte jeg å skrive avisartikler. Den gangen jobbet jeg i Morgenposten, og før det jobbet jeg for en del viktige lokalaviser, distriktsaviser i Telemark. Og så ble det masse radioprogrammer med ikke minst med Halvdan Heggtun, som var en fantastisk, åpen og hyggelig og hjelpsom mann i NRK. Det var ikke alle som var like hjelpsomme, men han var virkelig enestående. Og så, da jeg kom til fjernsynet da, og så har det gått i et hele tiden. Under arbeidet med det, særlig det jeg opplevde som da relativt voksent menneske, etter krigen, og fikk se alle disse filmavis, opptakene fra konsentrasjonsleirene. Og det hele ble etter hvert brettet ut i all sin voldsomhet og djevelskap. Da tenkte jo jeg, naiv var jeg sikkert, at det kan jo aldri hende igjen. Det blir umulig for antisemitisme og dukke opp igjen etter alt det vi nå vet, alt hva vi har sett. Der tok jeg sørgelig feil. Der tok jeg sørgelig feil. Og det som skremmer meg i dag er at antisemitismen, den finnes i masse slags forkledninger. Det ikke alltid at folk viner om at de jødehatere. Men det mange måter det kommer til uttrykk på. Og det var veldig interessant en undersøkelse som MIF foretok
på Sør-Vestlandet for en del år siden, den viste at det var minst like, om ikke større, antisemitisme blant hvite såkalte kristne nordmenn som blant muslimer. Og det tror jeg dessverre fortsatt gjelder. Og det ser vi også nu i Tyskland. Man kan analysere, man kan analysere seg hel om hvorfor man har fått den reaksjonen med Allianse for Deutschland og Begida og alt dette. Men under dette her er det ikke bare reaksjoner mot muslimske innvandrere. Plutselig kommer også antisemitismen frem. Det er masse undersøkelser som har vært foretatt av det, og det viser at dette er et onde som i høyeste grad er levende fortsatt. Og da må det opplysning til. Opplysning, informasjon om igjen og om igjen. Så det er veldig viktig det arbeidere gjør, og veldig viktig at så mange kan møte opp på en kveld som denne. Noe av det mest merkverdige og vanskelig å håndtere, det er ikke så lett å gripe det, det er den type av antisemitisme som seiler under antisionismens flagg. Jeg kaller det antisionismens bekvemlighetsflagg. Selvsagt er jeg klar over. Det finnes jødiske grupper som ikke er sionister. Ja, hva finnes ikke i det jødiske folk? Det, alt finnes der. Alle slags avskygninger, alle slags tanker, alle slags filosofier, alle slags yrker. Absolutt alt. Så det er ikke det jeg vil forsøke å påstå, at alle jøder er sionister, selv om den jødiske staten bygger på sionismen. Men i veldig mye av den kritikken, den antisionistiske kritikken, som ikke minst kommer frem på kristelig hold, også i Norge, så ser man at det er et bekvemlighetsflagg, og at under stikker da djevelen frem. Under stikker det frem jødehat. Men det er få som vil innrømme at de er jødehatere, selvfølgelig. Når det gjelder muslimer, så har jeg vært i den situasjon at jeg har bodd, bortsett fra korrespondentene der ute, så har jeg bodd mer i muslimske land enn de aller fleste. For det forholdt seg slik at efter Tjekkoslovakia 68, så kom jeg ikke inn i de såkalte sosialistiske land lenger. Siste gang var det 69. Og da satt det hemmelige politiet i Praha på gjerdestolpene, når jeg intervjuet Vasulik og de andre. Russerne, de likte ikke boka jeg skrev, og særlig omslaget. For der hadde kunstneren slått sammen det røde flagget, hakekorset og det tjekkoslovakiske flagget. Det ble for mye for dem. Og jeg kjente den gang, og kjente også senere, en russer som var KGB-resident her. Han var meget primitiv, og jeg har i mine memoarer omtalt han som bonden. Det er russisk uttrykket morsik. Et enkelt menneske, men på sett og vis ærlig. På sett og vis ærlig. Han mislikte både jøder og polakker. Og at polakkene, det polske folk, er ikke mer antisemitiske enn andre folk. Jeg er ikke tilhenger av å si at de og de er verre og sånt noe. Det finnes antisemitisme i Polen, og vi har sett i forbindelse med forfatteren til boken Jedwabne, at han jo dermed skal fratas den æresbevisningen han fikk. Ja, etter mange år, hvor de sikkert hadde stor tvil, fikk jeg også en stor polsk orden. Jeg blir vel kanskje fratatt den også da. Nei, så ille er det ikke. Og man må tross alt akseptere at folk i et fritt valg velger hva de vil, selv om ikke vi liker det. Og forklaringen i Polen var jo at det gamle liberale regimet, som gjorde mye godt og brakte Polen inn i første divisjon i EU, de ble efterhvert høye på perra. De ble arrogante,
så tok de ikke hensyn til fattige folk og folk som utviklingen gikk fra. Og det er noe av problemene mange steder i Europa i dag, at de som tar avgjørelser, politikerne, partiene, de glemmer at det er mange tapere. Og taperne har alltid vært de mest utsatte for alle typer av forenklinger, og også for antisemitisme. Nazistene, de spilte jo akkurat på det. Det er jo ikke noen nyhet. Et annet fenomen vi ser i disse dager, det er at, og mange av mine jødiske venner forteller meg det, men jeg er også selv registrert det for, av en eller annen grunn, så fikk mange nordmenn det for seg, ikke bare nynazistene som dere kan lese Vigrid og det på nettet, hvor de skjeller meg ut og kaller meg jødefitt og jødefan og hva som helst. Jeg tar ikke dette noe særlig høytidlig. De får jo drive med så lenge de vil. Det er bare to ganger jeg måtte ta Secret Service-beskyttelse, for jeg og hele min familie. At jeg er tilhenger at folk får lov til å si hva de vil, men det er en grense. Hvis man oppfordrer til voldshandlinger og hat, så mener jeg man har for lengst gått over grensen. Men det mange av mine jødiske venner sier, hvorfor møter de hele tiden, også blant folk som slett ikke nødvendigvis er anti-israelske eller antisemitiske, hvorfor møter de hele tiden det spørsmålet? Hvor står du? Hva mener du om Israels politikk? Hvorfor i all verden skal jøder i andre land, hvorfor skal jøder i Norge måtte stå opp og forsvare den til enhver tid eksisterende politikk i Israel? Jeg har vært med i Israel. Jeg har ikke vært i noe land hvor det diskuteres så heftig som det er. Jeg pleier å si, har du to israelere, så har du tre politiske partier før du har snudd deg. Og debatten i det norske stortinget, det er jo rene disiplinert barnehage i forhold til Knesset. Og det er mange sider ved utviklingen som ikke er så særlig hyggelige. Både avgåtte sjefer for Mossad og avgåtte sjefer for sikkerhetstjenesten har advart mot visse holdninger som har gått ut over jøder fra afrikanske land, gått ut over andre, og også gått ut over arabere. Og så lenge det sies fra og diskuteres i Israel, så er det et demokrati. Det er kun den dagen det bare eksisterer én stemme, det tror jeg aldri kommer til ende, at alle israelere er enige om alt, da står ikke jorda til påske. Det kommer aldri til henne. Og det er selvfølgelig veldig forvirrende å være i et sånt land og reise i et sånt land. Men det er også nødvendig for å føle nærheten til problemene. Jeg har aldri kritisert NRK for at jeg ikke har kunnet si hva jeg ønsket, som jeg ser en del andre gjør. Jeg har alltid kunnet si hva jeg ville, og en serie av kringkastingssjefer har sagt bare stå på. Selvfølgelig er det grenser, men jeg har kunnet si hva jeg ville om både det ene og det andre. Og jeg kritiserte folk som jeg alltid, når jeg sa til dem, når dere omtaler terrorister i Spania, og der gikk de jo hardt frem, eller i Nord-Irland, da kalles de terrorister. Men når det gjaldt palestinske terrorister, og de fantes jo, de gikk jo til angrep på kaféer, restauranter, på barnehjem, på busser. Og de rammet ikke, det var ikke militære mål det. De kan ikke unnskylde seg med at de var ute etter militære mål. Det var rent sivile mål, som er også målene for IS-terroren overalt som vi ser nå. Da synes jeg det liksom var litt merkelig da, at kan man ikke da konfrontere dem, eller få også medarbeidere, til å kalle en spade en spade,
En terrorist en terrorist. Hvis du går til angrep på kvinner, gamle mennesker, barn, sivile, folk som selv ikke bærer våpen, og dreper dem med bomber eller på annen måte. Det for meg terrorisme, og det kan ikke kalles noe annet. Men flere av mine ellers utmerkede kolleger i NRK, de skulle kalle dem aktivister. Aktivister. Etter mitt skjønn var de, og disse folkene, terrorister. Så dette med språket jo veldig, veldig viktig. Det en utvikling i Europa i dag, som jeg synes veldig skremmende. Det begynte allerede etter 9-11, efter terrorangrepene på The Twin Towers, Pentagon. Da kunne man registrere, og det var internasjonalt anerkjente meningsinstitutter som foretok målingene, da kunne man konstatere at ikke bare økte skepsisen og de negative holdninger til muslimer, men det økte også til jøder samtidig. Og noe av det samme ser man nu i den sterke mobiliseringen i mange land mot muslimsk innvandring. Det klart den kommet ut av kontroll. Jeg har aldri vært redd for i Norge å skrive at kanskje vi kunne lære litt av amerikanerne. Folk må komme i arbeid, og de må lære seg språket. Og hvis man ikke tar det tidlig, så skaper man problemer for seg selv. Men uansett, vi har sett hvordan det har urmet, og så kommer det opp til overflaten igjen. Og ingen skal forsøke å overbevise meg om at når Angela Merkel, som jeg har veldig stor respekt for, det få politikere som faktisk har fulgt sin samvittighet og hjerte, som hun har gjort. Det vil jeg faktisk si her og nu ganske klart. Og det har hun fått svi for. Det har hun fått betale for. Hun mente at tyskerne måtte gjøre opp for sin fortid, og tyskerne hadde en spesiell plikt til å hjelpe mennesker i nød. Og det jo da blitt brukt mot henne, og nå har de måttet stramme inn, og vi har fått denne avtalen med Tyrkia, som jeg synes alldeles forferdelig. Erdogan en av de største banditter i dag. En kyniker uten like. Jeg skrev jo da denne boken, Folkemordet på armenerne. Hvorfor gjorde jeg det? Jo, fordi jeg har vært veldig lenge opptatt av folkemordet på armenerne. Jeg forstod tidlig at det var en generalprøve for Shoah, for holocaust. Fordi tyske nazister og Hitler selv studerte folkemordet på armenerne. Og mange konklusjoner de trakk av det. Og dermed får folkemordet på armenerne en betydning langt utover en gammel historisk begivenhet som man bare kan legge til side. Erdogan, han har faktisk forsøkt å gjenoppbygge et islamistisk Tyrkia. Og han har vært smart. Noe av det han gjorde, det var jo faktisk å satse på økonomisk og sosial oppbygging i områder som hadde vært fullstendig forsømte. Og så begynte han å snakke til de som var lavest på samfunnsstigen. Og veldig mange tyrkere, de uten utdannelse, de som ikke kom til Europa, tenkte de, i Tyskland, der har jo tyrkerne gått inn i tysk kulturliv, i tysk politikk. De finnes som direktører for operaer, for teatre, de tannleger, de leger, de ingeniører, og de finnes i alle politiske partier, bortsett fra blant nynazisten og pedigra og de tingene der. Altså et eksempel på en vellykket integrering. Men så finnes det andre tyrkere, og de oppdaget tyskerne. Det var de som kom direkte
fra Tyrkia og talte et hatet språk på tyrkisk, som tyskere flest ikke forsto, i gettoene. Og der fikk tyskerne seg en ubehagelig overraskelse. Det ikke noe tvil om. Men hva var det som gjorde at Erdogan kunne få en slik oppslutning? Jo, han utviklet altså de områdene som hadde ligget på bar bakke. Og han gjorde noe annet som veldig viktig. Alle de tyrkere som følte at de ble sett ned på, at de ble foraktet, de ble ikke tatt alvorlig, de tok han alvorlig. Og noen av de farligste stemninger i politikken og i samfunnslivet, det er hvis det er store grupper som føler at de blir satt utenfor, som føler at de blir sett ned på, og faktisk ikke blir respektert i det hele tatt. Det er ganske skumle psykologiske mekanismer. Det utnyttet han. Men så har han jo etter hvert kjørt dette løpet helt konsekvent. Og noe av min kritikk mot ham, det har jeg nevnt også i boken, og det gjør at jeg helst ikke bør reise inn om Istanbul på en stund, tror jeg. Jeg sier han har jo brutt med Atatürks sekulariserte modell. Atatürk avskaffet fesen, vekk med alle kledebånd som skjulte kvinners ansikt eller andre kroppsdeler. Og for å være helt sikker gikk Atatürk ut på kneiper i Konstantinopel og andre steder og tømte en skikkelig dram, så alle så det. Altså det var en form for sekularisering hvor han brukte sterke symboler og sterke bilder. Denne sekulariserte staten, den har Erdogan beveget seg langt bort fra. I dag er det veldig mange i Tyrkia som ikke våger å snakke. Mange forfattere, selv med Pamuk, Nobelprisvinneren, han er blitt veldig forsiktig. I tur og orden har de vært arrestert. Og mange av dem får lange fengselsstraffer. Og jeg har hatt veldig gode venner som er blitt drept. Dette Tyrkia har da Vesten, EU-Europa, dermed også Norge som EØS-medlem, akseptert som en fullgod alliansepartner. Vi betaler dem nå milliarder for at de skal holde tilbake den flyktningestrøm som de selv har vært medvirkende til å håse opp. Det er for meg veldig vanskelig å fordøye. Og jeg har også vært veldig kritisk overfor den norske regjeringen at den ikke ville akseptere at det var et folkemord. Og jeg vil gjenta hva jeg har både skrevet og sagt. Folkemordet på armenerne var en generalprøve på Shoah, en generalprøve på Holocaust. Det kan ikke sies ofte nok. Ja, hvor er vi i dag, og hvor går vi? Altså, jeg vil ikke stå her og late som jeg er spåmann. Jeg har ikke noen glasskule å se inn i. Jeg må bare bruke min erfaring, min sunne fornuft og mine kontakter. Og nå er jo det ganske imponerende at med internett kan man i dag snakke med og ha kontakt med kolleger, kontakter, venner over hele verden. Så jeg er ikke så redd for internett. Vi hadde, like etter at vi kom hjem fra Spania, hadde vi 9 gutter, barnebarn på besøk, og de satt og spilte sammen et meget intelligent spill. Høyst forskjellige alder. Vi har aldri hatt det så rolig i huset som da. Og det var et spill som japanerne hadde utviklet, og som virkelig fremmet tankegang. Så jeg er ikke så veldig redd for akkurat det. Men, for å gå tilbake til Norge. Vi har jo sett en del da positive tendenser, i seg selv positive. Men jeg er ikke sikker på om jeg ville være så optimist som ledelsen i Mosaiske Trossamfunn var. Man fikk den i ringen rundt synagogen, som dere husker.
Det ble slått opp og positivt, og mange muslimer deltok der. Jeg tror det var en litt for forhastet glede. Og det var også litt for forhastet å ta imot med åpne armer en del muslimer som under en tidligere historie her, som dere kanskje husker. Da skreik, la oss komme opp til Blindern og finne jøder. De nøyde seg ikke med å kritisere eller demonstrere utenfor den israelske ambassaden. Nei, de skulle opp til Blindern og finne jøder. Og når det er kommet så langt i vårt land, dette er et faktum, at mange jødiske familier våger ikke å la barna sine gå med en kippa. De våger ikke å la døtrene gå med en davestjerne. Jeg går alltid med og holder alltid foredrag med min skippelue. Så den bruker jeg også i synagogen. Noen påstår at jeg sover med den. Men altså, en kippa, det er jo et veldig viktig symbol. Og når da jødiske familier faktisk er oppriktige, de er ikke hysteriske. Jeg kjenner ingen hysteriske norske jøder, men jeg kjenner mange som er bekymret. Og når du ikke barna dine kan få til å gå med et enkelt, fredelig symbol og kan risikere noe, da mener jeg det er fare på ferde. Og det bør vi reagere mot, det bør vi si fra om. Og som jeg sa, jeg har altså levd, arbeidet i muslimske land over hele, altså alt mulig, fra Indonesia til Tyrkia. Og de fleste muslimer jeg har hatt kontakt med, de har vært fredelige mennesker. De har ikke vært jødehatere. Men de utsettes for en propaganda på sine fjernsynskanaler, som du kan ta inn her i Oslo også, hvor Sions vises protokoller. Dette makkverket, dette som var en sveiser som først utformet, skrev, og så oppdaget tsarens hemmelige politi at dette var nyttig, fikk det oversatt til russisk, og det er nå kommet på mange språk. Og det ble brukt i tsaristenes antisemittiske kampanjer, i deres pogromer. Og så må jeg si det er ganske underlig, at i de senere årene, når jeg har reist i Ukraina, reist i Russland, reist mange steder, så kunne jeg ved, i aviskiosken i Kiev, kjøpe Sions Vises protokoller i ny utgave på ukrainsk. Ved nedgangen til metrostasjonen i St. Petersburg og Moskva, så det gamle koner og solgte Sions Vises protokoller på russisk. De visste sannsynligvis ikke engang hva de solgte, men det var mange som kjøpte. Det er jo et makkverk som er til de grader blitt avslørt. Likevel opplevde vi for noen år siden en norsk journalist. Og siden jeg fortsatt er relativt dannet, så skal jeg ikke nevne hans navn siden han ikke er her nå. Han skrev en bok hvor han i fullt alvor påstod at det var Bush-administrasjonen og jødene som stod bak 9-11. Det hadde han bevis for. Og han gikk enda videre og snakket om Illuminati og den store jødiske sammensvergelsen. Ja, da er man tilbake til forestillingen om jude-bolsjeviker. At det var jødene som stod bak bolsjevikrevolusjonen. Ja, en del var jøder. Trotsky var jøde. Flere andre også. Men det er ikke det som er poenget. Poenget var at de fleste jøder var mensjeviker, de var ikke bolsjeviker. Og mensjevikene ble forfulgt, drept, myrdet av bolsjevikene. Så at det var jødene som skapte oktoberrevolusjonen, det er helt uhistorisk. Men de går jo enda videre. De
utviklet en sånn allmenn teori, også denne forfatteren, at det var jødene som behersket både Washington og Moskva. Og da går det langt lengre enn selv min vildeste fantasi kan følge med. At det var jødene som skulle sitte med makten både i Washington D.C. og i Moskva. Men altså så langt går det. Og derfor brukte jeg i den første boken som Ludvig Eikås ble så inspirert av at han laget tegninger, og de tegningene har jeg for første gang brukt nå i denne boken. I den første boken som heter Min jiddisch mamma. Ja, den førte jo til at folk mente jeg måtte være jøde. De kjente ikke engang begrepet jiddisch mamma. Og hva er jiddisch mamma? Det er den gamle, trivelige, omsorgsfulle jødiske mammaen som koker varm hønsesuppe til deg, gir deg te med honning i, sørger for at du har på deg varme klær, kanskje strikker noen ullvotter til deg. Altså denne omsorgsfulle jiddisch mamma. Det er min jiddisch mamma. Men der laget jeg et begrep. For å si det som var, så intervjuet jeg Rapatski og hadde lyst på meg. Og det er jo en veldig nedverdigende opplevelse. Enten det er vegglys eller hva det måtte være. Og da laget jeg følgende bilde. Jeg kalte det antisemitisme er som å få lus på hjernen. Det skjønte russerne. For denne morsiken, som jeg kalte den, han tok opp det mange ganger foran invasjonen i Tjekkoslovakia. Og vi var sammen ved en anledning og drakk en del og slåss, rett og slett fysisk. Og han var en amahar. Han hadde gått til fots fra Stalingrad til Berlin. Og så skrek han: du må ikke reise tilbake til Praha. Det er jødene som styrer alt. Vi kommer til å invadere, sa denne KGB-mannen. Hadde jeg hørt på ham? Ikke reise tilbake til Praha? Og jeg ble grepet av 17. mai-stemningen etter at det ikke skjedde noe galt i Tisha-møtet, hvor russerne alltid så på sin side i de møttes i jernbanevognene. Da hadde jeg vært verdensberømt, for da hadde jeg vært spåmann og hadde fortalt akkurat slik det ble. Men det ble ikke slik. Jeg ble grepet av stemningen og trodde at nå gikk det bra, hvilket det ikke gikk. Og hvordan alt dette gjennomsyrer alt, vil jeg avslutte med å si at da Treholt ble arrestert, og det er også en av de norske fenomener, at så mange i Norge, inklusive kunstnere, kunne gå god for ham og ba for ham som om han var en uskyldig fredsapostel. Han mottok penger av to efterretningstjenester, av den sovjetiske og av den irakiske. Mottar du penger av en fremmed makts efterretningstjeneste, da har du gått over alle tenkelige streker. Da han ble arrestert, og det første forhøret, så brøt han jo sammen. Og som en av de forhørene fortalte meg, hadde vi vært bedre trenet, og vi var ikke godt nok trenet, så skulle vi håndtert det bedre, for så låste han seg. Og da var han veldig vanskelig. Men i det første forhøret så fortalte han at en av de oppdragene han hadde fått av sin sovjetiske føringsoffiser Beljajev, vet dere det var? Jo, det var å undersøke om Jan Otto Johansen var jøde. Og da må jeg si midt opp i storpolitikken, er de blitt spennende gjerne. Men denne Derjabin, ikke Derjabin, han var en annen type, men denne morsiken, han var også ærlig på sin måte. For så hadde han registrert at det kom i 67-68 en forferdelig antijødisk kampanje i Polen,
ledet av den polske innenriksminister. Det han var ute etter var å styrte Gomulka, som da var blitt Moskva-vennlig. Så hele den antisemitiske kampanjen var like meget rettet mot Moskva som mot jødene. Han brukte jødene. Og det ble jeg gjort oppmerksom på. Få tak i den intervjuet jeg har til. Og det hadde KGB i Moskva fått, og fått sett den. Og da lyste alle røde lamper. Da skjønte de hva denne general Morsar egentlig var ute etter. Men her var det en ambassaderåd som het Baturo. Et skikkelig svin. Han skikanerte to ambassadører på rad, som begge var jøder. Meget dyktige folk, meget kultiverte folk. Han ga dem en behandling som ikke lignet grisen. Og så gikk han og laget en offisiell protest for at jeg hadde intervjuet min venn, den tjekkiske forfatteren Arnos Lustig, på den jødiske kirkegården i Praha. Det var antipolsk, sa han. Jeg var antipolsk. Og Tim Greve, som da var pressesjef, sa han, ja, men det kan jo ikke stemme. Han har jo, Yamato har jo laget ting fra Østeuropa, kultur og alt sånt i mange år. Kan jo ikke stemme det. Jo, han var antipolsk på grunn av dette. Men denne russeren da, denne primitive KGB-mannen, da han skulle reise herfra, da var jeg for første gang etter mange år invitert i den sovjetiske ambassaden igjen, og jeg kom til slutt inn i Sovjetunionen, takket være Bratteli, som insisterte på at jeg skulle være med. Da gjorde han noe som jeg gjerne skulle hatt et opptak av, eller som han kunne spille på en scene. Han tilkalte Baturo, og da var Baturo på vei ned. Og hva gjør de med folk som er på vei ned? Jo, de sendte ham til Ulan Bator. Men da tok han opp, ristet på ham og spyttet på ham. Jævla polak. Polak og jøde, det var for ham det samme. Altså, så primitivt blir det altså. Det er så primitivt at da i sin tid den eminente finske diplomaten Max Jacobson var på tale som FNs generalsekretær. Da fikk jeg høre på høyeste hold i Moskva. Han kan vi ikke ta. Han kan vi ikke akseptere. Han er jøde. Han har forbindelse med amerikanske jøder og joint og hele greia. Det skrev jeg den gangen i Arbeiderbladet. Det var grunnen til at Kekkonen, som var en smarting, jeg tror Kekkonen var enda smartere enn KGB, jeg tror han utsmartet dem. Da kalte han meg opp dit for å snakke om disse tingene. Men så primitive var de altså. Og en så velutdannet, skolert mann som Max Jacobson kunne i hele sitt liv ikke skjønne at dette var mulig. Han fikk det aldri inn i seg at motstanden mot han var så primitiv. Og da tror jeg nesten jeg må avslutte, for jeg har ikke noen svær klokke her. Ja, for det må jeg få tid til noen spørsmål, tror jeg. Ja. Som dere ser, at det er manuset som min kone sier, ta det med deg, i tilfelle du får sammenbrudd på talstolen. Og hun opplevde i sin tid at Gro Harlem Brundtland holdt et foredrag på Columbia University, på Kennedy School der. Så plutselig fant hun ikke et ark. Og da skrek hun til en som senere ble ambassadør i Berlin. Hvor er arket? Den stakkaren måtte krype opp og ordne opp i papiren henne. Den scenen glemmer jeg aldri. Men etter det, sier min kone, for sikre skyld, ha noe med deg, noen papirer. Nå legger jeg de papirene jeg ikke har sett i, jeg legger dem her, og takker for at du har vist så stor tålmodighet. Og da vil jeg, som sagt, hvis det er tid til det, svare på noen spørsmål, og jeg har de bøkene, altså folkemordet på armenerne, det var, som jeg har sagt, det var generalprøven på Holocaust på Shoah. Hitler-nazistene studerte dette. Det er den der som jeg mener burde kommet ut i skolene, men du blir jo ikke innkjøpt av myndighetene. Og her er det en veldig personlig og kulturhistorisk skildring
av den jødiske kirkegården og helt tatt det jødiske miljøet i Prag, som er noe av det mest enestående i Europa. Da vil jeg takke for at dere har fulgt med, og jeg har nemlig en veldig god øyne. Jeg pleier å følge med og se om folk sovner av. Og jeg har den uvane at jeg av og til gjør det som man gjør når man kjører på tysk autobahn. Da er det kø, da tar man en detour. Da kjører man ut, men da må man huske på hvor kjørte man ut for å komme inn igjen. Ellers kan du havne virkelig på landet. Og det hender jo kanskje at jeg risikerer å glemme hva var det jeg egentlig sa da jeg kom med den distraksjonen. Og da er det alltid fint å følge med og se at publikum følger godt med. Og dere har fulgt veldig godt med. Takk for oppmerksomheten.